Nå sitter vi så og gjør det siste i Lorsjebyen, og Sasjo, han sitter akkurat og gjør det enda litt i avion. Finish, Sasjo? Jeg klipper ikke. Hæ? Come on. Hva er det du, Josh Marko? Jo, jeg får først hjemme fra klokken par klokken tje. Så ned en sms, jeg henter noen greier, så jeg fyller bilen og så man her. Se da! Men hon är fjärden. 8, 1, 3, 4 och 4 och kan se hur grannar kommer. Grannar kommer, Nå er det skjøtt Leo til Lorsjebyen. Hvordan er det? Alle godt. Ta dem. Det er mega lorsj. Nei, mega godt mener jeg. Lorsjebyen! Ja, og hva tenker du til Tidje? Hva heter Tidje? Vi tar virkelig halvt og vi tar nå i en og halv måned. Ja, det er ikke noe tur, det er bare så godt nå. Altså, alt begynner vi at den her Bertha, som du kan si, Eistrål, har man av. Hun er helt fæsk at nå får jeg gjøre et videolet til Lorsjebyen. Så heter vi igjen, vi vil gjerne hjelpe han. Og så setter vi så igjen, og vi begynner, så får vi en utlatt funte. Funte er som at alle sitter nede i en stole, et bord, så papur og pen. Og så setter vi det igjen, hva skal vi, hvordan skal vi gjøre, og mailer vi til funtene. Jo. Jævlig kalt, og var jævlig streng. Jeg har ikke hatt noen smøyler, så det vil jeg glede. Virlig kan jeg bli dårlig kaldt på fingrene. Særst opp kaldt gjør det. Jeg tror jeg ikke kaldt der. Hvor har tær finnes jeg heite jakker og ikke jeg? Hvor er det ikke kaldt der? Så har man livet på funten, og så får du gang da. Så skriver jeg så inn i stråket, noen av bøttene meddes til megafight, videolæ, Lorsjebyen! Og vi tenker så redan jeg bøtten vi, tror jeg ordentlig glede for det, eller glede, vi vet ordentlig glede for det. Altså, at hørger at vi egenbrennende glede for det. Og så får vi et gang til å filme vår steinetone, vi var jo igjen, vi var noen rom med en lekk jaws, og så var det aktivt, det var blink. Og så var det jo de som sånn gøte, eller sånn som er ute til vei til å filme meg. Det blir ordentlig skrekket, jeg vil det. Jaja, så da har livet filmet av ordentlig gass, super, bøttene dotte, mega veldig. Ta meg siden, jeg var ordentlig overrasket hvis vi hadde bøttene dotte. Altså, etter tro ut å danse, altså, da var Charles Gunna, lærte bøttene danse. Altså, hun var ikke mer livet av lærere det, så dotte det. Altså, bøttene dotte var så bedre enn Gunna. Alt er flyet da, så alt er filmene, altså alt er litt av filmene, det kan jo ikke helt ned i. Og så er det så store, det er bare det at filmene står, nekker filmer, nekker opptøkker, så man må stå der helt igjen. Herre gar, det må ikke være så etler. Håk som omkvarve, herre gar. Oh,
Det är inte hållbart, det är stor som en är. Gånga dig strunt.